Ja, hjertelig velkommen til disse honaløtene i Perlen i kveld. Hver vi tilfører lukkast bjåa ötlan fyrja falskje til en lukkast tøyme her vid Felagsanskje. Og vi tilfører byrja vi en sanskje som heter Anso Overstreimer Renner. Og til leie, til en amerikansk leie halvdje, men åren heter Morentius Vistein. Og i kveld blir det såleis at vi... Vi synger alle sangene som vi synger, tar verre her ur hese bautjen her, okkar sangbok, og hon finnes det i tveimund utgaven. Til seg en fra 2008, eller 2006, og en fra 2016, eller alt igjen, eller Ajan, i stedet 2018 og her. Så vi kommer å si at det kan nummer bæg ut i gamle bautjene, og ut i nødje bautjene. Her og frem så vil reisende tekstene skutsjene i sjånvartnen, og som vi vet, jeg har downloadet oss her appen, som heter okkara sangbok. Så vi kommer å synge nækker sere gode sanger som vånande gjør det kunne gå og le, heter her. Og jeg halte en sere gode sanger, jeg begynner vi til det, sånn at en så overstreimer renner, og sånn at gå vekst og det, og tilfører så begynner vi, og han nummer 33, og det gamle, og nummer 35, og jeg ser her nødgjere sangbokene. Nummer 33 og nummer 35. Hatta var så tann fyrste. Hatta tjekk så overføra gott. Og tann laste så vi færa at Sintja, han eiter i Sito så eina, og han nummer 46 ut i gamle, og nummer 101 ut i nødje sangbåsne. Og i Sito så eina, så til jeg vet at de aller fleste at det en Vestmanna sanger, og til Hallgrim Miberg som heter Gjørsta til Leie, og i Vestmanna tar vi David Eisne, de røyer ikke samme der som det sæla. Og der fikk jeg høyre fra en søve fra Heimbro her sori i Skalavik, at han har vært en bøndavarsle i Vestmanna. Og han sier til ham at du er sant at man begynner varsle, så ganger det 5 minutter, så begynner man å stande opp i bården og synsja i Skalavik og hvertfall. Men i Vestmanna, det er ikke det aller vittleste fyrer sitt her om holdt og tøltøyene, bare etter det for Heimsong, ta seg i en bro, ta for der oppe av kua, nå vi alle døde, og det ble ikke vittleren det samme. Nå vet jeg ikke om jeg fornærmer noen vestninger kvöld, men jeg vet at klæven kommer ikke 4 om 14 der. Så jeg sitter så ena. Jeg sitter så ena i barnen kvöld og hokse om det, min elskar jeg.
nu solen den nyer, hun når vinter kvart, og stjernerne glider himmelen. I regn med en stær, de hekser spund, hiver kvæl i øvler, skulde hytter til mun hæster, mun særlig poet. Og nu vi aktor sida sammen her, vi langslæg hætjet ved øjbavn. Adam var hæsa langt og vand, et hæste tøj elsker jeg navn. I regn er jeg stærk, de tænker skuld. I mørk fred, i ørfløt og fløt lulløj. I regn er hent og langt vind, tøj i skuld i hytter til. Mun hæstur, mun særlig poet. Mun hæstur, mun særlig poet. Ja, den næste en som de kjenner sér vel, og det dansen på Sundanø. Og han nummer 34 ut i gamle bautsene, og han nummer 128 ut i nødje bautsene. Så vågne det ganger godt her og i stovene kring landet, og at det kanskje finnes ikke på kaffemunnen på koppen, og leie vi er blevet godt. Vi har gjør okkar aller beste til at ta være en hundalig løte til næste tøyman. Der går en dans på Sundanø, en rønnerdag. Med lilla Eva Liljebäck och pensionalets sal. Och genom fönstren strömmar in från skärgårdsnattens val. Doft av syrener och jasmin, pensionadets sal. Doft av syrener och jasmin i pensionadets sal. Och lilla Evas arme rum och frek i hennes hud. Och röd som smultron hennes mun och klädningen är ny. Herren Dal, det är ju ni som tar den ni vill ha. Bland alla kvinnor jorden runt, det har jag hört, aha. Bland alla kvinnor jorden runt, det har jag hört, aha. Att ta är inte min musik, nej fröken vän. Jag slösar men är ändå rik så länge jag kan se. Vad ser ni då, herr Rönnerdal? Kanske min nya tjol. Är den och kanske något mer? Vad heter en bra fjol? Ja, den och kanske något mer. Där gick en bra fjol. Där går en dans på Sundanö till Rönnerdals fjol. Där dansar vågor, dansar vind och snön som föll i fjol. Och
den vilar där, där går ett brus igenom park och sal. Och sommarmorgonen står ljus och söder göker mal. Och sommarmorgonen står ljus och söder göker mal. Och lilla Eva dansar ut med vänner Krusenberg. Och inga fäglar syns på hyn, så röd är hennes färg. Men Rönnerdal är skön och blek och spelar som en gud. Och svevar i en högre rum där Eva är hans brud. Och svevar i en högre rum där Eva är hans brud. En god gammal kändning här. Dansen på Sunnerup. Den nästa till er senaste vakten. Och allt han åtte av folk var en kotja i de första åren i här. Och nummer i sangbåsen i er. 124 i det gamla. Och så är det nummer 13 i det nya sangbåsen. Senaste vakten och till Harry Bistelöj som har gjort åren. Och till er ett amerikanskt folkallär. Allt annat är av folk när han kottar. Och han kände sig hejda och bo. Han var gammal och lag till att dotta. Och han älskar i en hese år. Nej, med ena förrän utav detta. Lärt mig ganga det senast och var. Lärt mig styra det senaste sträckte. Har en kive till kaj hevula. Ett affär var mot heim köpt och lyve. Och ta värn med och i sjoen och nå. Nu till kultar i rora vår blyve. Mina sainas och fru vakt och bo. Amen, däckst vakt är kommit att ända. Och mot hörn till att störa er är. Ville omgallt och ut att örvända. Till att störa och brusande här. Lai me aina feren uta detje. Lät me ganga des aina stova. Lät me styra des aina stas detje. Har en skype till kai hevurlagt. Og ta næste til er i gåum vekkri han dyrte, og til er et svenskt folkallega, og til er okkar egne Hans-Andreas Djurus som hefur sett årene til hese vekkri iskina som tar allar fleste føringar du har sinns utan det. Så i gåum vekkri han dyrte, og til er nummer 106 ut i gamle, og nummer 114 halde ut i nudje. Ja, 106 ut i gamle, og nummer 114 ut i nudje bøysene.
vi her til det. Her oppe er svart skyld. Og heima satt mamma nå syr. Så boysen han pittar en del. Men sakte han får ut att gå där. Og leget så legg ut av her. Her står i kjekkvær, her står han og støtter så meg på vannet. Og i Skottland er selv ut her fisken, her fikk han en gåan fyr. Og står her og flenter vi dyrst, her står i ui Aberdeen. Og det han meningar nekvar og her til er linte land og hennes så kjente han skrekvar og her til han reia han hatt veldig brått hun er kjent han annarra til at haukon hun dykt ut fann og hever noen riter der karja og liva jo at snøyka tre trangt og barn og sylde vi åla av høy og her sjøvart og i barn og vår land. En så ærka en dægen her lov vi brunna og i Singapore. Eina før oss ska skjut opp her sjøvart og skibar en kål om bord. Så ser du, så lyder jeg vår en vei. Han ventes til dørken som ger deg her oppe ved Esfamas kjø. Her framme tar kjørd og ertkilde, og her får meg glase og så. Men ta i tar heima for hildo, der dronger en vi ombord. Gjøgnum av solen og ofta vær ødnen høy. Men alt er så ødnet her mor og på våa skala av fjør. Så råe han sær til haunar og mamman fikk skiltjestad. Ja, så kjæra sluger stavna som sikla og ligja bad. Han husen med brætte og tyrde, så vøkort han låne det. Og i gau og vekke han dyrde, her oppe vi Esfamas kjø. Jo, i gau og vekke han dyrde, her oppe vi Esfamas kjø. Ja, og i gau og vekke han dyrde. Han er næste til Hermarsåa, Hermarsåa, og til Levi Niklasen, kvaldbringeren som hever gjørst her. Leie og Hermarsåa, han er nummer 6 og furs i gamle bøysene, og han er nummer 1,5 rusk ut av nødje bøysene. Jeg var med et ørende i Suri i år, og så kom jeg til Kvaldbjerg og leite etter Hermarsåa. Jeg så, så dronker, så jeg mynte av Nigara, altså stora fossen under Kanada, så jeg tror jeg at det var en egen sommerstøtt. Jeg leide, så nok så langt jeg fant ikke Hermarsåa, så spurte jeg Kvaldbjerg til, jeg skal si at det er akkurat som er til Havnapål. Hermarsåa, det er ikke noe stort at jeg så en dag en søyl, sikkert svimja nian og Hermarsåa til, da var kommet egen nian til, han stod fast, han måtte bakke over natten. Så det var ikke ondalt, og jeg fant det, så Hermarsåa. Men sangen er gode, så han spiller vi nå. Sjall til føver bær og rær. Minnes det kvann bøn og i tær kvann stein. Her som Peter venga valdes det. Her var sjall i aldri gløymet det.
var sjøen til barna og mulig. Aldri til ur hoa var mulig til. Ungar mulig fødde til så her. Hemmer sjøen det aldri gløyma skal. Her var så nei åndje nå som du. Det var livet er så nok vun nu. Og jeg eldes minne tråka av. Hjärstas glåg var du och hemmars hår. Mild och fås och rim och hemmars hår. Inte stor och rymmen vi visst och tar. Och vi alltid måtte få fång. Klette gent og du og klette drøm. Jeg var sånn, nu eldor er det. Minnes den til at du klette meg. Mynar viser an vi fødde du. Hemmer så, du tar ikke etter du. Hemmer så, jeg kvøv og beret her. Du vart ager og jeg var rundt vær. Du bestandte og er bakka av. Minnes det til kære Hemmersson. Ja, nu er standet år bakka av. Minnes det til kære Hemmersson. Ja, Levi, han var en offer iskjære. Nasta, det er til en som KRP, Kalle Katt. Og han nummer 112 i to gamle båtene, og han nummer 21 i to nødje sangbåtene. Kalle Katt, kjør KRP. Gånger du en kajtur i middelen tre og fem. Om teiler er øl og brille vøyr og timp og skiva stim. Så sart du gamle kalla katt uka assen her. Skåa farna røksjult hender føas kvønnen der. Ta gestan attur ungur som lossa i han her. Fyre kvönna en breppita han knossa i och bär. Med han kyrte stendå ut och omner stendå in. Där var alltid folk som kallade och i sov och vinden gen. Han minnes mangan kaffekopp og mangan lutland dram. Og i regnet mellom han teiler ætter bilen i råan. Men han kyler stendå ut og ånder stendå inn. Det aldri folk som teil og i sort av vinden gin. Høye herrar hapar skia litt av hausen her. Alsa tær og kone løft, men aldri kan han kalt. Høy kyrte stendå ut, og ånder stendå inn. Omkring det æra, oppå mønne gjeng.
vind. Ein dag i underlossing, ein stål og kastetag. Og så var ørken tøymanør i marga kallar. Det flotta pensioneras, det var det etter 65. Det vaksar vi så farligt, nu jag bara lättjas in. Kalle knudjar ägelig, och städer knudar hem. Och skammar som så spjallar skjolvor, skydda flera stäm. Sommarskrutor stävna lyka, inte i himmelen. Och Kalle tryrar här, där han lät svarta vinden djur. Sommarskrutor stävna lyka, inte i himmelen. Alle tryet er for deg, og det er svart av en lykke. La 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 la. Ja, det er en stor skatte som KRP har gjort akkurat, vi har alle sånne ishingen og alle sånne gode løven. Tannaste, te ein kjendinger som ødoa, te Svara, og te Oskar Hermansen som har gjort åren til Svara, og han nummer, Svara nummer 176 i gamle, og Svara her, nei, hva sent her, og nummer 22 til 176 i gamle. Svara etter gentamon, jeg kom med tankar om, jeg hørte henne så øyelig av å søve, jeg hørte det var høstforsinker, jeg håper ikke han vil fornærme meg, men han så øyelig godt ut, han får ut dans her, så danser frø i havn, nå var han blitt trusjoar, ikke funnet sånne dame, han var så øyelig av bensjen, og han sier, hva skal jeg, nå er trusjoar, nå skal jeg finne henne dame, det var en danser for støk her i Gundadale, han får nian, og så fikk han eian og henne øyelig vekra dame, som sier, eisen i ensamhet, akkurat som han, han hukte etter henne, og så en av seg, hva skal jeg, nå fer jeg opp av bjørn i en dans, og så raste han seg opp, men da begynte han, så begynte knøen ikke å bære han, og hva skal jeg, nei, nå skal det være, så tjekk han iver mot henne, men han ganger iver mot henne, skal jeg spyr om han kan få en dans. Da begynte han å svarte, og så begynte knøen å riste enda mer, og så begynte han torrer i halsen, så tar han ikke iver tid til henne, og så sier han, hev du ho? Jo, det har vi øyne kan ho, men skulle ikke tenke en dans først, sier han. Så Svara. Og Svara eitu genta mun og yra sela træ. Og tænne du i tjøtten og vøy. Seymar blömmur stindur eftir gamla tón. Hon så vår och täckin vi och så hon så fjol. Hon vinner trottju öfter med och lappa kvöljas björn. Och fyri täke djeve händer dullan kosta följ. Vi hittos på en plantasjon med av hverre leia kvöld. Og svaren skreier av svaren mun, og som du taver kvöld. Og manen skreier av sund og fjör, og gifte fjör. Og ta på Jesu kloster, ta bräga igen. Ta attor er til hestar kåne, Svara, Svara mun. Ta skall du vera bruar glad, så bukkor og så fun. Ta peri uppi og i sol og red, vi gifta om hon igen.
Kristus benne bara sinja, han skal mæta fyrst. Tja fyrri uppe og i sole, vi gjuta okkon inn. Kan Kristus benne bara sinja, han skal mæta fyrst. Ja, hetta gengur av fyrir sattlega. Og ta næste til atter ein kjenninger som eitir vandringsmenn. Og til han som vi gjørt åren til ein som Arne Påske Åsen, ja. Så at, og til Kurt Frost og Reidar Bø som har gjørt leie, halvdig tar eisne gjørt leie til Fagra Blom halvdig, ja. Så vandringsmenn, og han nummer, vandringsmenn nummer 226 i gamle bøkene, og han nummer 173 i nye bøkene. Vandringsmenn. Og sang du vøren på all verdens vei, vår fot har trått på alle marskers skull. Den bult vi bär, och det är allt vi äger. Men vi har stjärneblink och måneguld, och vi har sett i skönne soloppgangen, hört bäcken sindre genom äng och kraft, hört fuglesangen över blomstervangen, och sommerruset i den stille natt. Vi har din dröm, en världen bak vår pande, så långt den räcker, där är vi vår. Och där är sjön, där är gyllelandet, med nya äventyr vår hem vi går. Når sol går ned, og det blir skumring siden, vil bekken nunne oss sin melodi. For vi vandringsmenn i verden viden, og ingen glädjestund går oss forbi. Vi tar imot och ger med öppna händer, så glad och rik är ingen man på jord. Som vit och natten sine stjärnor tänder, och natten lyser i en vandrespår. Som vilar natten sine stjärnor tänder, och natten lyser i en vandrespår. Ja, så halte jeg tøyene kom til å synge en sang for kvinnen hun, Fagra Blóma Tjopalef. Og Fagra Blóma, han nummer 32 i gamle sangbøkene, og nummer 184 i nye sangbøkene. Fagra Blóma Tjopalef. Fagra Blóma, så troligt fjallat till där berg och sjö,
Så morra vi till fyra personella. Vi är kommen till att ta narskast ända nu tjocken och vi får så att spela den näst senaste här tjocken ikväll och till Skönne Helen och han är nummer 105 och fors och i du gamle och nummer 19 och i tog nödje. Hun var oppdratt i den tro at hun skulle hjemmet bo til det kom en holden mann av samme rike stand. Da hun kjærligheten fikk var han ikke på gulvet rik men en fattig husmann som hennes rum. Skjønne Helen, fager og ren, og kraft til rikdom og herlighet. Hun fant sin drøm, husmannens sønn, sin store kjærlighet. Da hun spurte faren sin, kan jeg sammen med vennen min gå til aldret samme vei, svarte faren nei.
da besluttet pigen glatt at de skulle ta verden fatt. Langt der ut i fjerne land, bort fra bånd og tvang. Skjønne Helen, fager og ren, og dratt til din kamp og herlighet. Hun fant sin drøm, husmannens sønn, sin store kjærlighet. De for alltid ville bli trofast sammen til evig tid, tross en farens lov og rød for sin kjærlighet. Skjønne Helen, fager og ren, og dratt til rikdom og herlighet. Hun fant sin drøm, husmannens sønn, sin store kjærlighet. Så kommer vi til den seneste kveld, og det er Nånd, som Arne Påske Åsen har gjort opprunalige, som så masterlige Thomas Michael Smith omsettet til forrest, og det er til Kurt Foss og Reidar Bø, jeg synes vi har gjort han. Så i halvdelt til jeg vil si takk for dere, og takk for at jeg løtene vi fikk høre å spille kritikken og ånda tida eneste haft en hundalige løte i kveld. Takk for det. Nummer er altså Nånd, 133 uten gamle, og nummer 35 uten nødt. 133 og nummer 35. Det skinner tøy alt du har fyr. Det tige som tøyver du virer i hel. Og drøymer du helg om fjærskåten lån. En sota tænækra som yl på yland. Der tiger at løyen er skjelig grønt. Fønn ek er det å sakna, hvor fatta og fatt. På andre trommer kjær kulden la fri. Fast åndte at grønkva mitt høyda liv. Der innar du i stovorna om hon er trång. Og lursta hon singur ein stillans sång. Hon rumar ta näka som du läcker ur. En fjortar törst här är till varnas styr. Han ägnar till hovar om blanande fjöt. För sigur hon finns ej i heima hött. Till åtte ej frileisen lajtas och fjär. Men lagt vi att älska är som till.